Bymarka, Trondheims ferieland, hever seg over Vestbyen som nærmeste nabo til villastrøkene på Byåsen. Det er lett å komme ut i dette ferieparadiset. I løpet av en snau halvtime fører Gråkallbanen fra byens sentrum opp til Lian, som er en av portene til skiterrenget. Ja, Bymarka ligger så nær inn på byen at mange bare tar den vanlige sporveien, Ila-trikken, ut til endestasjonen, hvor de tar på seg skiene og setter kursen opp Stenberget. Og så kommer de fort gjennom villakvarterene og ut i åpent terreng. Her oppe, i freden og stillheten i de hvite skogene, kan en finne avkobling og hvile. Eller en kan finne adspredelse og motion i selskap med gode venner. Ingen er redd for å sette utfor, selv om det viser seg at det kan gå mot knall og fall. Terrenget omkring skistua er ypperlig egnet for konkurranseidrett. Her konkurreres det i en rekke skibakker av forskjellig størrelse som er avpasset etter alder og dyktighet hos dem som skal gåre. Like opp for skistua, på Lillegråkallen, ligger studenterhytta til Norges tekniske høyskoles idrettsforening. Og studentene setter sitt preg på sportslivet her oppe. Når de kommer hjem igjen til studenterhytta, så er det ikke noe som smaker så godt som et bastubad med utendørs avkjøling etterpå. Årets Gråkallrenn har et godt navn, med stor popularitet innen norsk skisport. Så snart Holmenkollrennene ved Oslo er avviklet, starter Gråkallrennene sine forskjellige konkurranser i langrenn. Her møtes de beste løperne våre til knivskarp konkurranse. Langrennenes maskott ser ut å være i god form. Søndagens hopprenn er Gråkallrennenes klimaks. I løpet av morgentimene strømmer folk fra byen opp til Gråkallbakken. Konkurransen er i full gang. I månedene februar og mars får solen stadig sterkere makt. Våren er i anmarsj med feriestemning. Utover eftermiddagen
setter de så kursen nedover mot byen igjen. Da er det liv og fart i løypene, og slik kan de holde det gående faktisk helt ned i selve byen. Ved foten av Steinberget spenner de skiene av, og så bærer det hjem til middag og middagskvil etter dagens trabasser. Og til slutt finner vi den ensomme skiløperen som igjen har hele bymarka for seg selv.